Hjertelig velkommen til programmet Kjempesjansen Nord. Hjertelig velkommen til Kjempesjansen Nord, hvor folk fra den nordlige landsdelen får en kjempestor sjanse, eller en kjempesjanse da, til å vise folk i hele landet hvor flinke de nordpå egentlig er til mangt og mye. I dag har vi fått besøk av Even Velnes fra Velnes. Velkommen. Ja, hjertelig takk skal du ha. Nervøs? Nei, ikke spesielt. Du kastet opp der ute i stad? Ja, det var ikke mye. Nei, du pleier å kaste opp mer. Å, ja da. Det er mye mer. Egen spybolle som... Ja, okay. Men du kan jo selv fortelle hva du er god i. Ja, jeg er ganske god til å si Kari Bremnes på 10 forskjellige måter. På, si Kari Bremnes på 10 forskjellige måter. Hvordan gjør du det? Jeg ser for deg følgende. Jeg står for meg i en liten bygd og står og prater med Sandvik-laget skal legges ned. Mm, mm. Og så kommer Kari Bremnes gående forbi, og så skal jeg si Kari Bremnes. Mm. På den spesielle måten, hvis du sier sint, det sier sint, glad, glad, og så videre, og så videre. Mm. Og så beint etter, og så beint etter. Ja, og du har bare lov å si Kari Bremnes, ikke noe mer. Kun Kari Bremnes. Ja. Da gjør du deg klar. Er du klar? Ja. Ja. Her kommer 10 måter å si Kari Bremnes på. Du står sammen med noen kamerater i en liten bygd i Nord-Norge, og så kommer Kari Bremnes plutselig forbi. Nummer 1. Du tror ikke dine egne øyne at en slik stjerne har kommet til bygda. Nummer 2. Du overraskes ikke at hun er der, for hun har vært i den lille bygda di tusenvis av ganger før. Tre. Du er vanligvis den peneste jenta i bygda, men når sangstjernen kommer, er hun den peneste. Kari Bremnes! Fire. De andre gjør deg oppmerksom på hvem det er, men du kjenner henne ikke igjen med en gang. Nei, det er sant, ikke lage sånn. Kari? Kari? Bremnes! Fem. Du er en blind, men synsk dame som fornemmer at sangstjernen har kommet. Kari Bremnes, hva sa han ikke lage sånn? Kari Bremnes! Vi er halvveis. Seks. Hele bygda gikk sammen om å drukne sangstjernen forrige gangen var der. Du så det med dine egne øyne, men nå er hun plutselig tilbake likevel. Jeg tar meg ikke laget sammen, så. Kari Bremnes! Ja. Flott. Sju. Forrige gang sangstjernen var der, dummet hun seg loddrett ut. Likevel er hun kommet tilbake for å holde en ny konsert. Jeg tar meg ikke laget sammen, så. Kari Bremnes! Nei, to igjen. Åtte. Du kjenner faktisk ikke denne sangstjernen. Hennes navn er ukjent for deg. Jeg tar meg ikke lage sånn. Kari Bremnes. Ni. Du som ser henne først er også leder for den lokale supporterklubben. Jeg tar meg ikke lage. Kari Bremnes! Og så, den aller, aller siste, er du klar? Ja. Du leker gjemsel med henne. Kari Bremnes! Gratulerer, du har klart det. 10 måter å si Kari Bremnes på. Gratulerer. Takk skal du ha. Vær så god.